Nei, men det er flott med engelsk for all del, altså. Men her i Absolutt Norsk så er det et krav om at du i alle fall må gjøre noe på norsk. Og du har valgt en låt av Trond-Viggo. Den vil vi gjerne høre nå. Det er liksom inngangsbilletten til Absolutt Norsk. Altså. Den gleder jeg meg veldig til å gjøre. Ja, det gjør vi. Et eventyr om folk og dyr og fjell og fjøl og fanteri og onkleri og tanteri og mye gøy og småtteri med rever og grever, lapper og katter, en frakk med kar og tre i stokk og sukkerdops og blokker som nisser og dverger som bygger i berger og perebår og fillefrans og deg, meg og hunden som finner deg et sted og sett deg ned. Det var en gang i et bittelite land, i det lille landet, lille milde meg. Der bodde tre jenter som gikk og gjette geiter og red rider anker rundt i ring. Det var lille Ping Pish, og lille Mona Rish, og bitte lille Pling og Pang og Far og Fish. Ikke langt fra det lille landet, lille Mille Mei, lå byen i det mindre landet Li. Der bodde tre gutter som bare bar butter og spiste små smule smulte smør. Det var bitte lille Len, og bitte lille Androgen, og bitte bitte lille Tan og Ran og Rin og Ren. Gikk alle geitene fra lille Mille Mei mot byen i det mindre landet Li. Og jentene med geitene traff guttene med buttene, og resten kan du sikkert tenke deg. Med Ren og Pling Pysj, og Androgen og Monerish, og Fan og Ran og Rin og Ren og Pling og Pang og Far og Fysj, og Hinketi og Vinketi og Løp og Lo og Le. Og dette var nok bare tull, men jamme var det gøy. Hadde du klart teksten på dette i dag? Helt riktig. Jeg synes det er utrolig godt gjort.